Det var en mørk og stormfull aften. Neida, det var midt på dagen, sånn cirka etter lunsj på Frilunds kontor. De ansatte gjorde seg klare for å arrangere splash camp på Tromøya. Det blide Sørland ventet. Solkrem, badeshorts og partytelt skulle med. Men brått skjedde det som ikke skulle skje. Jeg gleder meg så sinnssykt til splash camp, altså. Det er ikke, jeg skal ikke holde noe tale eller noe sånt, men jeg må bare si, jeg synes det er så sinnssykt kult, at vi har Nordens største teaterleir, det kommer jeg liksom ikke over. Og så nå skal vi ned dit igjen, og det var ikke noe i fjor, og tenk på kurs, og bade litt, og herregud. Hallo, alle sammen! Kan vi samle oss her litt? Jeg har en viktig beskjed. Veldig til skrivning. Jo, ikke bra. Splash camp er avlyst. Ja, det er avlyst. Det går ikke, det er helt umulig. På grunn av korona, eller? Jeg trodde vi var ferdig med koronaen, ja, nå at det var ordentlig å møtes igjen. Ja, hva er det som har skjedd da? Nei, altså, det har kommet en ny mutasjon av covid-19 i Arendal, og dette er den spanske varianten, nemlig Los del Rio, heter det. Ja, velkom til poenget da. Hva er som er så farlig med den da? Nei, de vet ikke så mye om den da, annet enn at de som blir smittet ikke klarer å slutte å danse Macarena. Er ikke det den dansefesten fra 90-tallet? Jo, dessverre. Se du danser faktisk. Herregud, står du på rad og rekker ut? Ja, men hei, altså, hva skal vi liksom gjøre vi nå da? Vi har jo brukt minst 20 minutter på å pakke inn alt det greiene vi skal ha med til splash camp. Altså, jeg orker ikke å pakke ut det greiene igjen, altså, det får jeg si om jeg gjør. Men hva med ungdommene? De har gledet seg masse. Jeg tenker sånn, det der er dans. Jeg digger Macarena, jeg. Ja, jeg gjør det. Ja, det passer relativt dårlig for meg, altså. Jeg sliter som det kneet, så jeg... Ja, jeg kan ikke danse. Ja, ja, jeg vet at det passer dårlig, men altså, jeg har en kjempeide. Hva om vi lager en helt digital utgave av Splash Camp? Nemlig Digi Splash! Digi hva? Ja, det passer egentlig bra, for jeg har lenge hatt planer om å gjøre om på Splash Camp. Nei, altså, det å være på camp, det er gammeldags. Vi er inne i en ny tid nå. Alle møter kan foregå på skjerm, nemlig digitalt. Og da slipper vi så mye jobb, og vi slipper å reise. Og pakke. Men vi kan jo ikke slutte å møtes helt. Men hvis vi skal rekke det her, så må vi bare kaste oss rundt og begynne med en gang. Alle sammen logger seg på datamaskinene og lager alt sammen digitalt. Og ingen får lov til å gå herfra før hele arrangementet er i boks. Og de som drar, de får sparken. Sparken, sier jeg! Etter at det som ikke skulle skje skjedde, hadde de ansatte nå kommet i gang med planleggingen av DigiSplash. Altså, jeg orker ikke å jobbe her i 7,5 timer, ja, uten å få overtidsbetalt. Vet du hva, det er faktisk veldig belastende. Vet du hva jeg lukter da, Line? Nei. Sykemelding. Langtids. Hvorfor har ikke du logget deg på da, egentlig? Nei, datamaskinen min er til lading. Og så tenkte jeg at jeg kan rydde det som vi fucka til Splash. Så slipper du å tenke på det. Hva var det? Sikkert en til som vi har overtidsbetalt. Nei, slutt! Nei, det var jo noen som skrek. Det hørte som noen ble skadet. Ja, da håper jeg det var Joakim. Kutt ut, det var jo damiske. Ja, nettopp. Kom, vi er nødt til å hjelpe til. Kom, ja, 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 ja. Kom da. Jeg er ikke sykert den da. Jamen! Hei, jenter! Er det dere som trapper-lapper nedover trappene? Hvorfor er dere og har så dårlig tid da? Hørte ikke du det skriket? Skrik? Ja, det kom et voldsomt skrik herfra, et sånn skikkelig høyt hyleskrik liksom. Åh, oh, du er sikker på at det ikke bare var Joakim da? Nei, jeg tror ikke det. Nei, vet du hva? Da går vi og ser. Ja, men jenter! Jeg driver og bytter en del lyspærer i dag. De går jo som hakka møkk. Har dere lagt merke til det? Ja, vi har det ja, faktisk. Men jenter, kan jeg fortelle om den gangen jeg var i senior oppe på tysken der? Ja, men jenter, før jeg med vaktmester her i samtjord. Samtidig i andre enden av bygget hadde a cappella-gruppen The Song Sisters med de tre søstrene Lerke, Svale og Gunn sangøving. Du, er du lei deg og mutt? Så mutt. Helt ok.
Du er nødt til å ta mer i på den der du har, altså. Jeg gjør så godt jeg kan. Men det er jo ikke min feil at jeg har en naturlig hese til stemmen. Herregud, ja. Litt sånn som Bonnie Tyler, egentlig. Ja, men du kan jo prøve litt, da. Jeg er så sliten. Buhu, det er vi alle sammen. Men nå er det faktisk sånn at vi har fått lov til å låne disse frilydelokalene gratis i dag. Da synes jeg faktisk at vi skal benytte oss av den anledningen og gjøre så godt vi kan. Hvorfor er det sånn at vi får låne disse lokalene gratis? Ja, det er jo fordi Gunnar kjæreste, man er Jokke Joachim. Det er for all del ikke kjæreste med Joachim. Herregud, han er jo kone og to barn og det hele. Ja, vi har vel aldri stoppet noen før. Ja, hva er det dere møtes for da, da? Altså, vi har sangøvelse. Lærer han å synge, eller ikke sang egentlig, mer stemmeøvelse. Vet Joachim, han sliter med at han har sånn høy fistel. Vi har mer lav fistel som møtes litt. Ja, ikke sant, jeg har lav sangtrening. Ok! Da tar vi det en gang til! To, tre, fire! Hva var det? Hva da? Vet du den lyden? Det hørtes ut som det var noe som skrek. Nei. Hva var det? Det var jo en skygge bak det her! Gud, nå blir jeg helt sliten av dere her! Herre vener, ro deg nå ned! Ta deg sammen! Kanskje det er spøkelser? Kanskje det er terrorister som kommer? Men hvis det kommer noen for å ta oss nå, så er jeg redd de kommer til å ta meg først. Ja. For jeg er den aller peneste av oss nå, no offens. Ja, hvis det kommer noen for å ta oss, så håper jeg at de tar deg først! På samme tid hadde Joachim, Frilynts generalsekretær, litt alenetid på badet. Jeg blir varm. Jeg har ikke skriket til stemme. Jeg er en digileder. Vi skal ha digital splashcamp. Ikke sånn gammel skrot som vi har hatt før. Alt skal digitaliseres! Ja vel. Her var det flere ugler i mosen. Det er tydelig at det foregår mer på frilyntkontoret enn planleggingen av DigiSplash. Forresten, klarte du å se hvor mange frilyntdrikkeflasker de ansatte holdt til sammen helt i starten i møte med Joachim?